hvor var det du kom ifra? Si meg, var det langt unna? Selv om du da ga et svar, hang jeg ikke med. Jeg vet det er fordi det var langt fra her et sted jeg ikke vet hvor er. At det fremmer med helt andre farger der. Du må ha tro på din tid. Før du forsvant, det var alt du skulle si. Men jeg husker på det til tider hvor jeg vil tvile. Jeg holder ennå fast på min drømgreve. Så uansett hva som skjer, hva gjør du for kjøp? Men likevel, jeg får ikke slå meg helt til ro. Vi søker alle etter lyset mer og mer. Vi håper at du gir oss mot om alt du blir kalt. Men av og til kan det være svært tungt.